Det er enkelt å senke røret etter når det ligger bare stor stein under.
Det tenker så vi får planet så langt som mulig. Ja, da blir jo det bare hengende sånn. Kan bare kappe meg så hvis det veien. Det ikke noe... Det ikke verre enn det. Da har vi i hvert fall fått gjort så langt vi kan. Ja, da har vi... Ja, for da kan vi begynne å finne den drensen nede her etterpå. Den der som går under muren. Ja, ikke drensen, men... Nei, røde, røde røret. Det rett inn her. Ja. Nei, nå kommer jeg rundt med noe pukk. Vi må vel ha litt grann her pukk under det vel? Stamping er viktig. Da rører vi liggende ordentlig.
over hit litt. Ja, den gull. Nei.
man bara prøve å prioritere det litt grann, da. Ja, ja, ja. Det tenker vi om her. Ja, men Marius kjørte opp på da, vet du, for da det... Jo, men vi driver jo bare med noe piss her, så det kan du egentlig bare få Marius til å ringe til han, og så ber han om å finne de røra. Har vi de røra? Ja. Ja, ta så ring til Marius, for han har ikke noe å gjøre med allikevel. Ja, han står rett på utskjermen her, men da ringte du også. Så, be, så kan dere ta det med seg, driver og kødder, men det holder på med nå likevel, for det kan vi ta etterpå igjen. Ja, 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 jeg er time efter faen. Ja, den gul. Nei.
nice to stand on the pile when you are loading big trucks. Like the Hydra Mani 12.